Jeg tror det var fordi han var så utmattet, og fordi at han står på den nettingen hele dagen uten noen mulighet til å trekke seg unna, eller uten noen mulighet til å slappe av. Så har han sikkert stått og tråkka, så det endte med at han har sikkert falt igjennom nettingen med føttene, og ble liggende med de små føttene ut av forskjellige nettinghull, og nesa ut av et annet. Der lå han og skalv. Jeg trodde han først var død, for han lå bare helt stille gjennom nettinga. Men så jeg nærmere etter, så jeg at han bare lå, og var sikkert sliten og lei og redd. En annen episode jeg husker veldig godt, er en rev vi møtte med et alvorlig brekt bein. Det som beit meg mest med den reven her var en avlstispe som var godt opp i åra. Den var sikkert 4-5 år gammel. Vi så hvor sliten og trøtt det dyret var, og gikk rundt og stabba på det knekte beinet. Og også alle andre beina som var helt deformert av livet i buret. Men for meg så det ut som at det beinbruddet har vart lenge. Da. Om det årevis eller månedsvis, det er vanskelig å si. Men i hvert fall, jeg har aldri sett et så sliten dyr før. Hun bare så ut som han hadde helt resignert. Og nesten ikke reagerte på noe som helst. Så det gikk mye inn på meg. I dyrevernloven står det at det skal tas hensyn til dyrs instinkter og naturlige behov, så de ikke kommer i fare for å lide unødvendig. Nettverk for dyrs frihetsdokumentasjon beviser at dyr på norske pelsfarmer lider. Flere steder fant aktivister dyr med svært alvorlige, ubehandlede skader, som alle vitnet om manglende medisinsk behandling over lengre tid. På grunn av stress, frustrasjon og alt for liten plass, det ikke uvanlig at dyrene i pelsindustrien begynner å gnage på seg selv eller hverandre. Forekomsten av avbitte haler eller avspiste ører var stor. På enkelte farmer hadde halvparten av minkene avbitte ører. Dyr med store, ubehandlede sår var ikke uvanlig. Mange av dyrene hadde store og alvorlige bittsår på ulike steder av kroppen. Valpedrap et betydelig problem i pelsindustrien. Mødrene i en svært stresset situasjon, hvor de blir fratatt muligheten til å trekke seg unna for å beskytte ungene. Dette en av grunnene til at mange skadebiter eller dreper egne valper, noe som inspeksjonene bekreftet. Det var ikke uvanlig å finne døde valper i burene eller rundt farmen. Øyebetennelser og ubehandlede tannkjøttsykdommer var utbredt. Det ble også oppdaget dyr med brukne, lamme eller avspiste ben. Svært mange av revene hadde deformerte poter og klør, noe som hemmet bevegelsesfriheten. De fleste dyrene viste tydelige tegn på stress og tidvis ekstrem frykt for mennesker. Mange hadde utviklet alvorlige mentale adferdsforstyrrelser som et resultat av burtilværelsen. Stereotypisk adferd eller apati ble observert på alle de inspiserte farmene. Stereotyp adferd veldig vanlig, man ser det på alle farmer. Det virker nesten som enten så de apatiske, eller så har de med stereotyp adferd. Det vil si at de løper og løper og løper frem og tilbake og hopper opp og ned inn i buret. Det noen som på en måte aldri stopper. Jeg så en rev som løp, han bare hoppet opp og ned, opp og ned, opp og ned, opp og ned, og ville bare aldri slappe av. De får aldri hvile, de har ikke noe sted å gjemme seg, de har ikke noe stimuli i det hele tatt. De står og tråkker på den nettingen. Og de har ofte veldig mye skade på føtter, men selv de dyrene som måtte se friske ut, de ser veldig, veldig redde ut. Og kunne vært det, og når man nærmer seg dyr og ser det inn i øynene, så kan man på en måte kjenne igjen den følelsen. Man kan se hvordan det å være, man vet hvordan det å være redd og hvordan det å være frustrert. En samlet internasjonal dyrevernbevegelse har i en årrekke arbeidet for å avvikle pelsindustrien. Motstanden mot pelsdyroppdrett stor. I en spørreundersøkelse utført av Opinion svarte 72% at de var motstandere av pelsdyrnæringen.
Ifølge en annen undersøkelse svarte halvparten at de syntes det er viktig å arbeide mot pelsindustrien i Norge. Også offentlige organer har uttalt seg kritisk om pelsdyroppdrett. Under en rettssak der pelsdyrnæringen ble saksøkt av Dyrebeskyttelsen, konkluderte Eidsivating lagmannsrett i dommen at pelsfarming er uetisk. Rådet for dyreetikk uttaler at hvis man legger avgjørende vekt på dyras ve og vel, så kan ikke dagens pelsdyroppdrett forsvares og bør derfor avvikles. Under arbeidet med dyrevernloven på 70-tallet vurderte Stortinget pelsdyrhold som uforsvarlig, så lenge det fantes alternative måter å produsere varme klær. I 2012 skal Stortinget vurdere om pelsdyroppdrett skal avvikles, slik det kom frem i stortingsmelding nummer 12/2002. Mange europeiske land har allerede vedtatt forbud mot pelsfarmer, eller innført så strenge regler at det ikke er økonomisk lønnsomt. I Sverige og Nederland er revefarmer forbudt. I Danmark diskuteres et lignende forbud. Storbritannia, Irland og Østerrike har innført forbud mot pelsoppdrett. Sveits har avviklet pelsfarmene, og Italia har innført regler som i praksis betyr slutten for minkfarmene. Er det ikke snart på tide at norske myndigheter følger etter? En av de revene som gjorde mest inntrykk på meg, og som jeg tror jeg aldri kommer til å glemme, var en... Jeg vet på en måte ikke hvor jeg skal starte, fordi han hadde skade fra topp til tå. Fra åpent sår på føttene til et øre som hang og slang. Og rundt øret og utover hele ansiktet så er det en gugge som er sikkert en blanding av verk og blod. Da jeg var der, så hadde han akkurat fått mat, eller dyrene hadde fått mat. Så man vet på en måte, eller det som gjorde inntrykk på meg var at det har vært folk der inne som har sett han, men allikevel bare valgt å gå videre. For mer informasjon, gå inn på forbypels.no.